pray that this never happens to you, but when it does, hopefully there's a plan in place to kind of get you out of the building as safe as possible, and it makes you consider those things when you step inside of a movie theater, when you step inside of a school or a business or anything like that, because you just never know. Okay, this is from the Sheriff's Department. This is Ron Bateman, who just lost in the primary on Tuesday to Jim Fredericks, who's going to be running in November for Sheriff of Anne Arundel County. But Ron Bateman says there are multiple fatalities, and he also says the shooter has been caught. So this is according to the Sheriff of Anne Arundel County. The shooter is in police custody, and there are multiple people dead. You really do. And you know what? In the Gazette, the Capital Gazette, they are tweeting out online. They're continuing to report, because you know what? That's what journalists do. Yeah. Even in the heat of all of this. That's computer. No, it's a little round thing like a computer one. No. All right. Okay. Well, one of us will just have to walk down there at some point.
building is confirmed secure. Right now. Nei, du skal være glad I fotball, så synes jeg det skal være en toppkamp. Jeg mener det var greit å få stadion, men det var en kjedelig kamp av rett og slett. Ja. Hadde det stått en fra Arsenal her ute, så hadde det blitt helt annet. Charles told me about it. Kan det være lurt å offre Come back. Come on. Safe fra Belgia til kvartfinalen. Belgia, ja. Det skulle jo være det. Jeg hørte jeg jublet for gule kort I starten her. Da var det deg som gjorde det. Ja, jeg hørte det. Men så skåret jeg da, så det falt litt. Ja. Det sikkert litt annerledes på tribunen enn spiller. All right, guys. If you need some more from me, I'm ready. Sånn ut så reaksjon på benken. Det er også bra papen. Ja, det veldig. Ja. Nei, det liksom All right, guys, if you need me, I'm ready. På en sånn VM-kamp, så ja, da har du ikke da vil du prestere, altså. Men Ja, det. hva sa du at Jan Charles? Første VM-kamp. Da det, ja. Ja, det var det vel, ja. Det må det jo være. Ja, han har spilt tidligere med skal, ikke tidligere. Yeah, I'm ready. Yeah. We're now getting a better picture of what happened. I've had an opportunity to speak to several people who actually work at the Annapolis Capital newspaper where this happened. People I've known, some of them as colleagues for years. And one of them telling me was... De fleste trodde på uavgjort, men vi fikk en vinner. Belgia slo England og ble gruppevinner. Ble ikke overrasket over det fikk se her I dag. Nei, vi ser jo to B-lagspill der åpenbart Belgia framstår fortsatt som et bedre lag totalt sett I dag. Men det jo en kamp som først og fremst synes jeg preget av at begge lag har ikke tenkt veldig store sjanser offensivt, men dårlig forsvarsspill av Rose dessverre, og glitrende skudd av Janusari, så ja, det var vel hele forskjellen egentlig. Ja, men det var jo ikke, man tok ikke mye risiko her, og det var ikke mye press å se til, altså. Det var jo mye klikk-klakk, og man var simpelthen litt forsiktig. Det var ikke så mye som stod på spill, det var tydelig det. Men så glimtvis var det jo gøy å se på. Jeg tror begge lag fikk en ordentlig gjennomkjøring. Ja, det var gøy å se på Janusai, da, som mange avskrev litt etter gjennombruddet I Manchester United. Mange ble overrasket at han ble tatt ut til det mesterskapet her, og så slår han til når han får sjansen bak en skåring. Helt tilbake. Ja, altså, hvis dette var hans første VM-kamp, så var jo dette en fantastisk måte å komme på banen på. Så ser ikke bort fra at han kanskje er med blant de prioriterte I neste omgang. Så det var en fantastisk avslutningsteknikk på skåringen, og så får han hjelp av dårlig forsvarsspill. Rose blir stående på 2 meters hold I stand for å komme opp I valgføreren, og da avsluttet spillere som Janusai med å sette den I mål. Spekulasjonen gikk på forhånd om laget egentlig ville vinne denne kampen og vinne gruppa. Innledningsvis så vi at publikum I Belgia jublet for gule kort til sine egne spillere. Men så skårer Janusai, og da røk egentlig den teorien om at de forsøkte å konstruere seg til andreplass. Jeg synes ikke noen av lagene egentlig prøver å ikke ta grep om kampen, men de veldig kontrollerte egentlig gjennom hele kampen, og det til slutt en god prestasjon og litt personlige feil som gjør at det forskjell på lag.
Det så mye profesjonell stolthet. Altså, folk som Rashford og Vardy, de kommer ikke på banen for å være fyll på laget. De kommer for å prestere ved en sånn anledning. Men det klart, man holder nok litt tilbake. Man vil ikke bli skadet, man vil ikke... Man har ikke lyst til å... Man tar ikke for stor risiko. Men de kommer på banen for å prestere, altså. Det ble en kamp der det virker som begge lag prøvde å vinne, men bare ikke for enhver pris. Men spare spillere og forberede seg til det. Ja, altså jeg opplever jo at de først og fremst opptatt av å ikke tape. Og hele første måned bærer jo egentlig preg av det. Der forsøk på angrep, men hele tiden sørger for at tilstrekkelig antall spillere bak ballen godt defensivt organisert. Og så litt mer risiko naturligvis når det åpner seg muligheter, men i stort så det jo to lag som ikke trenger å vinne, men som gjerne ikke ville ta. Ja. Nei, altså, jeg tror egentlig det man ser i dag, at dette to veldig solide lag, og jeg tror at begge har mulighet til å rekke veldig langt. Når vi snakker om de andre lagene, hvem som har prestert og ikke prestert så langt, så var du inne på når vi snakket litt sammen om Kroatia. Og det synes jeg du skal utdype litt, for det... Vi satt jo og snakket litt underveis i kampen, og vi gikk jo liksom gjennom de store lagene, og hvem kan hevde seg i toppen helt til slutt. Og så kom vi jo inn på at Kroatia var ikke vi innom tidligere i dag, men de har jo virkelig gjort det godt i gruppespillet. Jeg tenkte jo før dette mesterskapet at kanskje de litt for gamle nå, kanskje ikke det nok ungt, spennende blod. Det har sett meget stabil ut hittil, og det jo også et av de lagene som disse lagene her kommer til å måtte bryne seg på senere i sluttspillet. Ja, det kanskje Kroatias siste sjanse med den generasjonen her, Modric, Rakitic, Perisic. Alle rundt 30, så det nå de må gjøre det for å virkelig gå hele veien i Kroatia. Ja, Modric vel født i 85, så vidt jeg husker. Også en tidligere Tottenham-spiller. Sånn at det nå han har muligheter til å være på et lag der han kan dominere et mesterskap. Ja, for det jo sånn at mange lag har slitt med å ha en midtbane som henger sammen, men der Kroatia kanskje best i hele verden. Ja, fantastisk bra hittil, synes jeg, og så de nok kreativitet offensivt. Det jo det som Modrics viktigste forskjell. Han ser denne passningen som må komme et brøkdel av et sekund før andre ser den, og så har han ferdigheter til å slå passninger, og det kan jo åpne spillet også i senere rundt. Så hjelper ikke det frimerket på Modric, for da kommer Rakitic og dikterer tempoet. Ja. Men i dag, som jeg sier, at jeg synes også det var gøy å se en Company komme på banen med et litt skjevt smil, selvsikker, helt klar for å toppe Belgia videre i turneringen, tipper jeg altså. Belgia virker veldig solid. Ja, for det eneste usikkerhetsmomentet i det belgiske laget har kanskje vært sist bakerste mann, Boyata, Celtic-stopperen, som har vært litt usikker. Det så litt hanglete ut mot Tunisia. Company en verdensklassestopper. Han skal inn og framover de riktige kampene. Ja, jeg vil tro det, altså. Og så må jeg jo si at det triangelet du har foran, med Lukaku, Hazard og De Bruyne, det noe av det beste vi har i verden, altså. Så Belgia der de skal være. Ja, det blir veldig spennende. Jeg trodde jo også trodd i tidligere mesterskap at med det mannskapet Belgia nå har, og det jo selv om de begynte å bli et erfarent lag, de jo ikke veldig gamle, men de spilte i laget i mange år i landslaget, samme stammer i laget. Kanskje klarer de å ta det hele veien. Ja, det har vært mye snakk om det, vært i kvartfinale, skuffet litt i mange øyne, men nå skinner det virkelig det belgiske laget, og det mange strenger å spille på. Ja da, og det ser vi jo i dag. I dag det et reservepreget lag, men de ser jo likevel ut som et lag, og det sier jo litt om hva slags spillergrupper de totalt sett rår over. Når de kan sette inn en Janjai, når de kan sette inn en Dembélé, så viser det jo for så vidt litt det galleriet de har spilt. Det som jeg har spilt inn på veien videre og tankegangen rundt det at Colombia tidligere i dag gikk forbi og ble gruppevinner foran Japan, som gjør at Belgia får en enklere åttendedelsfinale ved å vinne gruppa i Japan, mens England får en tøff kamp på Colombia. Det kanskje helt åpen. Ja, det kan en si hvis en ser bort fra den kampen Colombia spilte i dag, for
i dag synes ikke de imponerte noen, og så må James Rodriguez lumpe banen etter cirka en halvtime spill. Han viktig i det offensive spillet i Colombia. Falcao kan naturligvis alltid true bakrommet mot et lag som England hvis de gir for mye gass offensivt. Quadrado kan bidra med forskjellig, men på en dag som dette engelske mannskapet fungerer på, så tror jeg de skal klare å hamle opp med Colombia. Hvordan anser du Englands sjanser mot et sterkt Colombia-lag, i hvert fall sånn det så ut mot Polen? Nei, jeg tror England kommer til å håndtere Colombia. Jeg tror det, altså. Jeg tror de der. De var forsiktige i dag. De hadde styrke på benken, det vet vi. Og med en Kane i åpenbart god form, så har de jo akkurat det verktøyet som skal til for å avgjøre jevne kamper. Altså. Så skal han jo opp mot en annen Tottenham-spiller, Davinson Sanchez, og han tror jeg det går rykte fra trening om at han bra kontroll på. Ja, men det jo en knalllag Colombia, med nøkkelspillere eller klassespillere over hele linjen. Nei, det også det jo, som jeg var litt inne på tidligere i kveld, at spørsmålet jo for så vidt ikke om det kvaliteter i alle ledd. Veldig mange av de lagene som nå skal inn i sluttspillet og det. Spørsmålet hva grad du kan opptre som et lag. Og i forrige kamp fra Colombia så synes jeg jo de hadde en eventyrlig prestasjon. I dag var det veldig skuffet over det de presterte i en kamp mot Senegal, som til slutt enda i at Senegal ryker ut med på grunn av gullkort. Ja. Det fikk vi ikke her, men veien videre etter åttendedelsfinale, den jo gunstigere for England, for England enn for Belgia. Ja, hvis vi ser på Japan som nå klarte å klare seg videre, så jo de imponert flere de to første kampene. Ja. Det var ingen som trodde at Japan skulle være i posisjon til å gå videre. Sånn at det som fint med fotball at kampene må spilles før vi vet utfallet, og det tror jeg de jo i kampene også. Ja, for nå det bare vanskelige kamper igjen. Men jeg vil tro at Belgia håndterer Japan, og da det vel Brasil som venter. Jeg tror dette Belgia-laget også i stand til å håndtere Brasil. Altså. Men ikke Brasil det verste man kan møte nå som Tyskland på papiret? Jo, det tror jeg i hvert fall før mesterskapet tenkte alle. Det mange, sånne lag som Brasil, de kjører alltid gjennom turneringen. De spiller seg bedre og bedre. Men jeg mener likevel at det Brasil vi har sett hittil i mesterskapet et Brasil-lag som ikke mye bedre enn det vi har sett av Belgia. Tvert imot så kan det bli jevne opp igjen. Det ikke gitt at Brasil, basert på det spillet vi har sett, bør være favoritt i en slik kamp. England, hvis de da slår Colombia, så venter vinneren av Sverige og Sveits i kvartfinale. Det jo en gyllen sjanse for å komme til en semifinale for England. Jeg må si det jo ingenting man ønsker høyere enn å se England komme langt i denne turneringen. Altså. Det fortjener de faktisk. Altså. Godt lag, det et ordentlig bra lag. Altså. Tenk en kvartfinale England-Sverige. En av dem må uansett i semifinale. Det litt av scenariet. Litt av et scenario, så det jo veldig morsomt å kunne gå rundt her og se kamper blant alle svenskene i Oslo, og virkelig heie på England. Det ville jo være fantastisk. Men vi snakker om Japan som har kommet seg videre og skal ha all kredd for det, men det kanskje først og fremst videre fordi de spilte 11-10 i åpningskampen mot Colombia. Ellers hadde jeg ikke vært der. Det klart, en utvisning etter 2,5 eller 3 minutter eller hva det var i første kampen. Det påvirker jo naturligvis det. Og så det jo da sånn at det farligste av alt å undervurdere enkeltlag. De har jo ingen klare store spillere, synes jeg, i Japan nå. Honda et mål i forrige kamp. Kagawa jo en gammel med Jon Arnemann. Vet du hva? Her, når det gjelder det japanske laget, så må det en sak for landbruksministeren. Har ikke du studert det inngående? Nei, jeg har ikke det. Altså. Da har du litt å gjøre på resten av mesterskapet også. Nei, men det jo det som litt uoppmerksomhet som skal til. Og så vet vi jo at det mange lag i en sånn turnering, så hvis de får første målet, de greier å tette ganske godt igjen og gjøre det utfordrende. Så det handler jo om disiplin også for Belgia i starten. Japan kanskje det lag som har mest flyt på veien til åttendedelsfinale. Belgia kanskje det som har overbevist mest. Belgia åttendedelsfinalens største favoritt?
Ja, det tror jeg kanskje er korrekt å si, at de det. Nei, men jeg tror det er basert på det vi har sett, og ikke minst av hva slags nøkkelspillere du har som normalt kan avgjøre en kamp, at Belgia er et av de lagene som åpenbart må være ansett både som en sterk utfordrer til å gå hele veien, og en soleklar favoritt i. Så har de en interessant trenerbenk, sant? Belgia har et interessant par på trenerbenken nå, altså. Manageren og assistenten. Ja. Jeg får meg aldri på fjernsyn til å skryte av en Arsenal-spiller, tidligere Arsenal-spiller, men han vet jo hva målet står han da. Det gjør han. England og Belgia fikk i dag spart mange av sine viktigste spillere. Hvilke konkurransefortrinn er det inn mot sluttspillet? Hvor mye har det egentlig å si, tror du ikke? Nei, det varierer litt både hva vær som har vært i Russland og hva temperaturer som har vært. Men det er klart at å få god tid til restitusjon er viktig når du er spilt i form. Og det er jo det som kanskje kjennetegner både det belgiske og det engelske laget. Det at de har vært i gang i turneringen, de har fått spillere, de har fått lag opp og gå. Så hviler de litt nå, og så kommer de sterkere utover i turneringen. Jeg tror de har brukt dagen i dag til å skape trygghet i begge lag. De er godt forberedt for resten av turneringen, begge lag som var på banen. Men kan det være en fare for at England har kommet ut av rytmen siden man har operert på en annen måte i dag? Det er alltid en fare for at England snubler, altså det viser jo historien. Så svaret på det er vel egentlig ja, og så tror jeg jo at ut av rytme er ikke det, fordi den stammen som har spilt de andre kampene spiller ikke i dag, så der er på en måte med unntak av Stones i første mål, og McGuire som kommer inn i andre, så spiller de i stor grad med stammen sin på benken, og det gjør at de er i posisjon igjen neste gang de spiller. Hvis England kommer med en straffesparkkonkurranse, tror du den gjengen her har mentaliteten til å avgjøre den, i motsetning til mange tidligere utgaver? Det er en spiller som jeg håper vi får se på banen snart for England, det er jo Dele Alli. Han håper jo, det er klart at han og Kane videre i turneringen, det er jo spennende. Men akkurat det der med straffe, det er jo, der har jo treneren til England en historie, Southgate, så ja, de snakker nok mye om det, det gjør de nok. Hverken Southgate eller Stuart Pearce kan ta straffe for England nå, det hjelper alltid. Og så tror jeg jo at Kane er kapabel til å sette straffe, det vet vi. I en slik situasjon, hvis du kan bytte inn Warby, så er han kapabel til å sette straffe. Så det er nok Rashford er antagelig også dugende foran mål, men vi vet jo at den viktigste utfordringen du ofte får i straffesituasjonen er å være vant til å håndtere press i det. Og det gjør jo at erfaringene fra tidligere mesterskap er jo, for oss som husker USA-VM og Roberto Baggio i 94 som det første VM, de store stjernene som ofte feiler i de avgjørende fasene i transferkonkurranse, så det er jo umulig å få det til. Hvorfor tror du at det er de store stjernene som ofte feiler på straffe? Og vi setter Ronaldo og Messi blant annet gjør det i gruppespillet. Ja, det der er jo kjempeinteressant, altså. Og det er jo litt spesielt når verdensstjerner setter ballen høyt over mål. Det forstår man egentlig lite av. En ting er jo å treffe innenfor, men å skyte ballen høyt over mål, det er veldig vanskelig å forstå. Men jeg vet ikke, det er vanvittig press. Du kan jo se på øynene på spillerne at de opptrer veldig forskjellig. Dette må klare å fokusere. Har de bestemt seg, venter de på keeperen og så videre. Utrolig å se hvordan enkelte behersker det, mens andre roper det til veldig ofte. Jeg tror det er en ting vi har sett i år som vi ikke har sett før, og det er at på grunn av VAR så tar det mye lengre tid å få tatt straffespark i normale kampsituasjoner. Eksempel på 2 og 3 minutter. Keeperen blir stående ute med straffeskytteren og venter på beslutninger. Det blir stående veldig lenge på strek. Og det øker naturligvis presset på han som til skal tilbake. Det så vi spesielt i England, Tunisia, Kane 2 ganger. Vi holdt nervene i sjakk da, men det er bare dommerne må ut og gitt gult kort. Ja, må ikke dommeren slå hardere ned på det? Mye hardere, altså. Det er noe av det er ikke særlig vakkert å se på, altså, når man distraherer på den måten.
Ja, det vi jo sett i flere anledninger, mener jeg, hittil i dette mesterskapet. Det burde de nå, når gruppespillet nå er ferdig, burde de stramme inn igjen den linja til utslagsrundene, og få lagt en litt klarere linje på det, så det ikke tar 3 minutter å ta en straffespark videre. Nå som vi har VAR, så blir det bare flere og flere straffespark. Det er rekordmange mål på dødball i det mesterskapet her. Det gjør at det man har i hodet, det blir ekstremt viktig i sluttspillet. Hvem er det, tror dere, er sterkest mentalt av de gjenværende nasjonene i mesterskapet? Fryktelig vanskelig å si, altså, men jeg vender jo hele tiden tilbake til Belgia, som jeg synes er et så homogent flott lag nå, og jeg tror at de spillerne er veldig flinke til å bygge hverandre opp, altså. Vi så i dag når Demushay skårer, og vi kommer ut, og den måten han blir tatt imot på sidelinja av Lukaku, og måten de oppfører seg mot hverandre og er begeistret for hverandre, det er et godt grunnlag, altså. Da er grunntonen fin, altså. Jeg tror Spania, som har rutine i laget, som har spillere som er vant til å prestere på et veldig høyt nivå, som rett nok en veldig ny trener, siden de byttet et par dager før VM ble sparket i gang. De har spillere som er forberedt og vant med at det dreier seg til slutten, og jeg tror Spania kommer til å komme sterkere og sterkere, og jeg ser ikke bort ifra at de kommer til å være med helt inn i finalen. Spania har en stor andel Real Madrid-spillere som har vunnet mange trofeer, ikke minst i Champions League. Det er erfaring som er nyttig i en slutt. Ja, helt åpenbart. Og så er de vant på å stå i disse avgjørende. The home county for Annapolis, the Capital Gazette newspaper, the community newspaper there, pardon me, just suffered a shooting. Lieutenant Frazier said that at this point they believe that there's only one suspect, although right now they are just as a precautionary measure searching the entire building. Let me bring in Evan Perez, our justice correspondent. Reporter, the Lieutenant Frazier said a number of times that they don't expect that this will be a major casualty situation, and he defined major in terms of there being several hundred injuries or casualties, but that's not to say that there aren't several dozen or even fatalities. Right, exactly. He was careful to not put any numbers on what exactly he's dealing with there, Jake, but we're told by sources that there have been multiple injuries and that those include fatalities. So at this point, obviously, it's not going to be, I think what he's talking about is in a lot of shootings we've seen recently, unfortunately, we've dealt with a lot of these incidents around the country. I mean, we've seen dozens of people being taken out. Mass casualty is what that is. In this case, it appears to be a much smaller, much more contained situation. As Jessica was reporting earlier, one of the reporters in that newsroom, the crime reporter in that newsroom, is out on Twitter saying that someone shot through the front door of the newsroom of the newspaper, and there were people who were shot. So he doesn't know, according to his Twitter feed, he doesn't know whether anybody died, but he knows that people were shot as a result of the attack there. We do know, and I think the public information officer, the police there, did confirm that there is somebody, at least somebody, who's in custody. What they're trying to make sure, and this is something that we always underscore, is they're trying to make sure that there's nobody else who was involved in this, whether there is a second person, whether there's any bombs he left behind in that newsroom or in somewhere else in that building as a booby trap for the police who are there trying to clear the building and trying to keep people safe. So at this point, I think we're going to have probably a little while before we have an all clear in that building, that they know they've gotten every single corner searched and that they know every single person who is there has been accounted for, and then they can come out and tell us how many people were injured, whether or not these were fatalities that were, suffered as a result of gunshots, or perhaps somebody might have had a heart attack or something else that might have occurred. But at this point, according to sources we've talked to, there are multiple people who were wounded, who were casualties as a result of this, and there have been fatalities as a result of this. But fatalities, plural, your sources are saying. And that does not include the shooter who is in custody, the suspected does not include the shooter. We do not believe. It appears that person is in custody and is being interviewed by
the investigators. So Lieutenant Ryan Frazier, that is the public information officer for the Anne Arundel County Police, just provided that information. I want to bring Josh Campbell back in. I would like to ask our producers if we could get Jessica Schneider prepared to read those Phil Davis tweets again in a second for those people tuning in. They are descriptive and haunting, and I think they're worth sharing since he's the crime reporter for Anne Arundel County's own capital. I'm Richard Quest. This is CNN, and breaking news: there's been a fatal shooting in the newsroom of a major newspaper in the U.S. state of Maryland. Police are telling CNN there are multiple injuries and fatalities at the Capitol Gazette building in Annapolis. Now, one person who is believed to be the shooter is now in custody, but the authorities in a news conference just then have not confirmed that. The building has been evacuated and officers are still searching inside. They say the building was not yet secure. As you can see from the pictures moments ago, staff were seen leaving the complex with their hands up. As we move forward and as we get more details, it does appear that the incident is contained at the moment. Certainly it does not appear as if the situation is getting any worse, but motive, reason, the amount involved, casualties, those are not known and won't fully be known until the building has been searched. While we wait for more details, we will, of course, continue with our regular evening digest. Tonight, 3 global companies are searching for their place in Donald Trump's economy, and that's what we're going to focus and look at. Firstly, on the left, Foxconn, breaking ground on new American factories in exchange for billions of dollars in tax breaks. It's cause for the president to celebrate. Meanwhile, he continues to attack Harley-Davidson as another of his corporate targets is expanding. Amazon is spreading its tentacles into new areas of the economy. Amazon is branching out into healthcare and pharmacies, and in doing so has clobbered the share price of traditional pharmacies like CVS and Walgreens. Let's begin our coverage of this tonight in the Midwest. Wisconsin, to be precise. Now, if you can't find Wisconsin on the map, there it is, just up a bit, across a bit, and in the middle. Donald Trump says Wisconsin is now the 8th wonder of the world. The Badger State, as it's known, is one of Mr. Trump's favourite after backing him in 2016. Wisconsin is known as America's Dairyland. Now it's a microcosm of the Trump economy, and this is why. Today, Foxconn broke new ground on a factory in the town of Mount Pleasant. It's promising to hire 13,000 workers, and one of the reasons it's in Mount Pleasant, Wisconsin, is it got billions of dollars in tax breaks from the US government, the federal government, the state government, and the local municipalities. That's Mount Pleasant, but just go a bit further down I-94, and you have the side of Donald Trump's economy. Harley-Davidson. Harley, also in Wisconsin, worried about tariffs and moving production overseas. And Donald Trump has warned them again, don't abandon the United States. Harley-Davidson, please build those beautiful motorcycles in the USA, please, okay? Don't get cute with us. Don't get cute. They don't realize the taxes are coming way down. They don't realize that yet. Spend a lot of time with them. Build them in the USA. Your customers won't be happy if you don't, I'll tell you that. So today, the focus was on Foxconn, further south in Wisconsin. After touring a factory a few hours ago, the president said it was proof his strategy was working. America is open for business more than it has ever been open for business. Between our low taxes, our cutting of regulations, and we're not finished with the regulation. And we'll have regulation, but it's sensible regulation. You'll be able to get things approved quickly. Foxconn did not pick Wisconsin, particularly because of its workers or its delightful scenery.